På Dagsrevyen i går kunne vi høre Høyre-ordføreren som mener politireformen ikke er en nærpolitireform. God morgen i Vesterålen, ordfører i Andøy, Jonny Solsvik. God morgen, god morgen. Hva slags effekt er det du frykter politireformen vil gi? Veldig enkelt sagt så frykter jeg at den kan utvikle seg på samme måten som den politireformen vi gjennomførte fra 2000 og som ble i 2001, 2 og 3, som ble evaluert i 2006, som var hadde tilnærmet helt like intensjoner om å få en bedre politidekning ut i distriktene som formål. Og vi vet at resultatet ble det helt motsatte, nemlig en sterk sentralisering av politiets virksomhet som gikk på bekostning av politikraften ute i distriktene. Og det jeg synes det er betimelig å påpeke når vi nå skal inn i en ny reform. Du har jo selv bakgrunn som lensmann. Hva er det som gjør at du frykter at dette er effekten da? Først og fremst er det den erfaringen vi sitter med, knyttet til at vi får si det litt sånn overordnet, at vi formidler et budskap som går på at jo større enheten blir, jo bedre blir det også ute i distriktene. Og det er i forhold til politi- og lensmannsetaten, så viser erfaringen vår at det ikke er tilfelle. Vi har en altfor dårlig beredskap ute i distriktene i dag. Vi er faktisk så dårlig i mitt område at vi vil ikke med dagens situasjon ha noen muligheter til å oppnå det responskravet som ligger som målsetting i den nye reformen. Nærpolitireformen blir jo nærmest brukt som en overskrift for reformen. Er det en uærlig kommunikasjon fra regjeringen da? Nei, jeg vil ikke bruke uttrykket uærlig, men jeg synes at man i tillegg til å kalle det for nærpolitireform, så burde man ha sagt veldig tydelig hvilke utfordringer som er tilknyttet for å oppnå den målsettingen. For meg er dette med politiets tilgjengelighet når folk trenger det, uansett hvor de bor hen, kanskje den aller viktigste elementet i en nærpolitimodell. Og så vil det helt sikkert være slik at det må endring til. Og det er veldig mye bra i denne reformen. Men i forhold til operativ politidekning ute i distriktene, så tror jeg det er viktig å få sagt allerede nå i starten at det må mye mer til enn å vedta målsetting i en reform. Vidar Brein-Karlsen fra FRP, statssekretær i Justisdepartementet. Er det rett å fremstille dette som en nærpolitireform? Ja, absolutt. Det er det klare målet for oss, akkurat sånn som Jonny Solsvik her tar opp, å få politiet nærmere folk, der folk bor, i lokalsamfunnene, når de trenger det. Vi skal huske bakteppet, og som også Solsvik er inne på her, så har 22. juli-kommisjon og politianalysen viste oss at det står ikke bra til. Og Jonny Solsvik sier det, beredskapen er ikke god nok i dag. Og det er det vi skal gjøre noe med. Og hvis vi da klarer å la politiet få organisere seg bedre, for det fikk de ikke lov til sist gang på grunnplanet. Og ja, det er litt av feil. Han viser til forrige reform. Hva er det som er så annerledes med det dere legger opp til? Ja, sist gang så gjorde man noe med politidistriktsstrukturen. Men man tok altså ikke de grepene som er nødvendige, også på det lokale planen. Den stoppet halvveis, og det ble dårlig. Nå skal vi gi politimesteren og politidirektøren en mulighet til å organisere oppgavene bedre, slik at ikke lensmannen på Andøya sitter med en portefølje som er kjempestor av ulike forskjellige oppgaver, men vi skal samle de oppgavene slik at enkelte blir veldig gode på det de skal gjøre. Kan det være at det er en forskjell fra forrige reform, Solsvik? Nei, jeg synes statssekretæren her beskriver utfordringer veldig godt. Fordi man får ikke den effekten han beskriver bare gjennom å gjøre disse endringene strukturelt, både på distriktsnivå og på tjenestestedsnivå. Hva må til da? Hva må til da, tenker du? Jeg synes det er dokumenterbart at det må til en vesentlig styrking av operativ politifolk ute i distriktene. Flere folk og penger, med andre ord. Altså i vårt distrikt, i Vesterålen så må nesten den operative kapasiteten i form av antall operative politifolk må dobles i forhold til i dag for at man skal kunne oppnå responskravet
i politireformen. Det må dobles. Og det er vi godt i gang med. Og i 2014-2015 til sammen så hadde blitt tilført over 700 nye stillinger. Og det må til. Men vi ser at politiet har fått en god del ressurser de siste årene uten at det blir synlig bedre. Da må vi organisere det her bedre også, sånn at vi får mye mer kraft i de oppgavene som skal gjøres, og klare å få politifolk mye nærmere der folk bor. Det vil denne avtalen som vi har inngått med partiene på Stortinget og Venstre få til. Og jeg er helt sikker på at Jonny Solsvik kommer til å oppleve mange flere politifolk i sitt nærmiljø i årene som kommer. Har du ikke tillit til det, Solsvik? Jo, jeg har absolutt tillit til at man har et ønske om å gjennomføre det i reformen. Mitt anliggende er å peke på at den reformen som jeg refererte til stad, som ble igangsatt i 2000, der, hvis ikke jeg husker helt feil, så var det nærmest et enstemmig storting som sa at det vi nå gjør vil medføre mer politikraft ute i distriktene. Og så viste evalueringen i 2006 at det gikk stikk motsatt vei. Vi får se hvordan det går denne gangen, Solsvik. Takk til deg, og takk til Vidar Brein-Karlsen. I studio i dag var Håvard Grønli. I 1989 opplever Sverige en skihoppvekkelse. Frelseren heter Jan Boklöv. Brikende skiene, og det går veldig langt, og han har et flott nedslag. Nå skal Falun arrangere ski-VM igjen, men denne gangen har de ingen skihoppere. Fy Falun. En sørgelig historie om svensk hoppsport. Lørdag klokka 10 på NRK P2.